ta meg Vasaloppet. Fotografen på plass. Altså, hvis det blir vind, så hvis det sider vind, det også en sånn faktor. Så legger jeg opp. Og så går jeg. Det eneste du kan ta meg på etter sesongen, at stroppene har litt for stram strikk. Men skia var gode. Skia var jævlig bra. Første test, skitesten på, for Vasaloppet som går på søndag. Nå er klokka 9 på fredag, så vi begynner nå tidlig, men skal vi ha gode skia, så må vi jo starte en eller annen gang. Så i dag har vi vel, ja, det fælt å si det, men vi har vel 36 par med samme slip som skal på test, og så det jo 24 andre ski som skal på test, da. Så vi vel en drøye 60 par da, som skal ut på skitesten. Så blir det sikkert det samme utover dagen og i morgen, så det blir nok skigåing. Det Daniel sin feil. Han tok handskene mine, så han måtte finne en annen drit. Vi skulle teste litt forskjellige. Vi skulle teste litt glider, vi skulle teste litt løpeski, litt metodikk. Så er arbeidsoppgaven i dag egentlig bare for å sortere ut spisa litt inn mot det vi skal teste videre i morgen. Min jobb er så til så at smørerne får helt korrekt informasjon hele tiden. Så jeg skriver ned alle resultat på alle tester, så at vi har en hel bok, en hel sesong med bare skitester. Så det er mye fakta som skal inn. Men fra det beste og dårligste skiltet er det veldig mye. Hvor skal vi gjøre det nå? Det er jant. Vi har 200 og sånn. Ja, vi løper da, vi skal prøve å danne oss et blikk av hva ski som vi har lyst til å gå på søndagen, og så skal vi ta de endelige avgjørelsene litt nærmere renndagen. Har du sett filen på? Var det alt? Sitter godt, jeg sitter jo nå. Faen, det er jo nå, Linnea. Jeg vant til å kjenne det. Dette er Super Sapiens. Måler blodsukkernivået vårt. Prøve å unngå sånne høye kurver som det der. Nei, det er taco fredag. Ja, det er det, vet du. Skal kappe opp 1 kilo tomat og 2 kilo agurka. Jeg tror jeg kjører fra stopp. Ja, det blir safe. Chris, Stian, hvem er noen av dere som har lyst til å være med å gå 20 kilometer på et par ski? Vebjørn? Ja. Ja, men vi kjører, alle kjører hit. Nei. Ja, tar vi en der. Om de blander liksom 50-50, så det... Han kommer. Jag missade aldrig något. Nej, jag var med i Indien. Ja.
Mångsbodarna dagen før Vasaloppet. Den store, store og viktige testen. Så det, nå er alle på jobb. Det testes løperski, det testes produkt og struktur og alt som er. Så ja, det merkes at alle er fokusert og på hoggen nå, så det nærmer seg. Forholdet nå er ganske bra. Jeg tror det blir ganske likt i morgen som nå. Det er alltid digg når du får gode forhold på test som tilfører renndag. Så det er 6-7 minus, det er litt vind, men sol og fint, så det blir bra. Ja. 0 på 9,85. Ja. 10 på 2,38. Det er fint i Sverige. Vi burde egentlig alle flytte hit. Og gå Vasaloppet. 100.000 stykker som har funnet veien til flatmarken i Sverige. Det er imponerende, så må jeg si. Et meget dyktig lag. Vi startet med topplaget på kjøkkenet med boder. Og så fortsatte vi med, vi kan ikke kalle det B-rekka da, men A-rekka i smørbussen. Og så er det oss slabbedasker som er ute og går på ski og koser oss i sola. Noen tar til og med film, jeg vet ikke hvem du vet om det, hvem det er. Og så har vi fantastiske utøvere. Kommer med nye racebeltene, ekstra isolasjon og mye lettere belte. Med stor lomme til å ha med seg gels og andre ting. Kanskje det er perfekt i dag for Dahlie, sine farger og vannhetsdagene. Så det er veldig gjennomført. På kvelden før verktøy så er det alltid å gjøre siste rest da. Vi forbereder belter, staver, trinser, bytter til store eller små, hva som etter hva vi foretrekker da. Så som Stian nå, fikser vi setter på geller. Det var fasiten, ikke? Ja, fasiten. Har du gel der. Så har du her inne her, så har man en liten små flaske med gel. Masse gel. Så har vi drikke her. Og så litt gels bak i taska her da. Pluss drikkestasjoner. Ja, da får vi nok. Sånn har vi da 100 carbs på beina. Typ 160 i flaska. Og så har vi nesten 80 i den. Så da begynner vi å snakke. Da blir det noen carbs til begynner. Kjør da! Men jeg testet jo når vi kommer ned i bånda. Men det er jo klart, i og med at Emil har vært så dominant, så blir det laget så typ. Det er som om vi tog det fram, liksom. Är det något lag som har gula tröjan, då är alla kollar på dem. Och det är så det må bli. Ja, nervös. Men jag tror vi begynner att närma oss klare. Vi har en liten skitest igen i natt, och så är vi klare till att slå fra oss i morgen. Ja, nå er det på tide å ta kvelden, for det har vært en lang dag. Så jeg får et par timer søvn og så opp og teste skien. Men det
Det verste er at det vi liker synes det dritartig. Så det, men, så, sånn det. Men jeg gleder meg til morgen. Det jo det største, største rennet i Ski Classic i år. Det liksom VM og OL og alt på en og samme gang i morgen. Så vi har i hvert fall gjort det vi kan. Jeg tror løpere har gjort det de kan for å være best mulig forberedt. Så jeg satser på at det blir en veldig bra dag i morgen. Så det klokken er snart 1 på natten, så nå skal vi hente superstar Astrid Øyreslin på en helt øde flygplats i Mora. Ja, ni har det. Vi hoppas ju att hon har fått sova några timmar. Så kommer vi vara hemma klockan 2:30 i natt och sen upp klockan 6, så att då hoppas det är lite sömn på planen. Tack så mycket att vi fick komma in. Lycka till. Tack. Jag tränger. Lycka till. Ja, nu är jag trött. Glädje med att sova lite. Det blir hårt att sova imorgon tror jag. Det är mest möjlig näring, minst möjlig fiber. Det är bra för magen att kunna få energi fort. Magen brukar icke energi på att bryta ner den, tunga fiber och så. Ja. Nei, vi har gjort det vi tror vi kan, og det mer får vi ikke gjort. Så. Vi har testet grunnig og mye. Så. Vi har ikke bekreftet testen i morges senast. Så det ble bra. Ja, jeg klar. Race day. Ja. Nei, det blir bra. Kjennes bra. Ja, jeg tror det. Så får vi det. Klar for å gå 9 mil. Ja, det jo langt, men det skal gå, det. Jeg tror ikke at under 100 kvilepuls er noe på en uke, for det er så mye som har skjedd, og være så glad. Det har brukt mye kraft på bare å være i VM, liksom, jeg tror. Men det finnes alltid mer energi enn man tror, så jeg har planer om å gå fort, ja. Her er vi i hvert fall gira, for om kroppen er like gira. Locked and loaded. Locked and loaded. Jeg kjente å ta med farta om en halvtime. Bare den lille sekunden. Da vi i gang. Mange spor. Og her gjelder det å holde seg på beina og holde passen sin. Nu är vi i Oxberg, 28 kilometer kvar, så vi ska byta drickbälte på dem som vill nu. De ska få chansen i varje fall. Och så hoppas vi att det är lite raketbränsle till Astrid nu, som får lite nya krafter.
prøve det. Brukt mye krefter fra 20 kilometer inn. Så, men jeg tror det har vært klart å på en måte felte lite, men det var de sterkeste i finishen som var med. Så ble det vanskelig på oppløpet. Ja. Det lite løkker, men jeg lå bakom han og slepte lite løkker med 10 kvar, og så orket jeg ikke gå om og teppa den, så var lite kokt just der da. Och sen låg jag bara och drog på massa ragdelöpare resten av löpet. Det närmade sig lite på slutet där, så jag hade lite hopp om att bli med, men nej, det hade varit för hårt oavsett alltså. Nej, det var tungt. Ja. Ja. Men jag fick ju tänka vad jag var god för, så idag var det inte bättre. God skier. Men det var hårt. Jeg brukte alt for mye krefter på andre der. Jeg hadde faen meg krampe fra 4 til 9 mil. Her har vi med inn på andre plass i Vasaloppet. Silje Høyre Slind. Det var langt på slutten, ass. Det var langt, ja. Jeg kom til mål. Det var gøy, da. Det var det. Men det er langt, da. Men det var bra. Fin stemning og godt vær og bra ski. Det var en god tur. Jeg fikk medalje. En andre plass. Tavlens for Team Aker Dahlie, Silje Øyre Slind. Ja, da vi ferdig med Vasaloppet, det største rennet for året, og det ble bra det. Petter gjorde jo en helt fantastisk jobb, var med å kjempe om seieren helt inn. Ble jo slutt til slutt nummer 4. Silje, ja, en velfortjent andreplass, helt rått. Astrid blir nummer 5 etter å åpne hardt og virkelig prøvd, og hun hadde hatt en mye spennende som har skjedd siste uka, så jeg råte for damer rett og slett. Max 10, Stian 11, Kjartan ble vel rundt 300, så 350, så nei, helt rått jobb av Allmann, og Bodil som har vel knapt gjort noe annet enn å stått på kjøkkenet, og utøverne har vel nesten, ja, det spørs vel om de har smurt smør på brødskiva sine, nesten så mye som hun har stått på og lagd mat og styret, og smørerne har stått døgnet rundt i smørebua. Vi som har gått på ski og testet oss for å si hjel, så nei, vi har gjort det vi kan. Resultatet ble, ja, vi må si oss fornøyde med det. En andreplass i dameklass, en fjerdeplass i herreklassa, det er veldig bra. Og så har Astrid vært supersterk og tatt en individuell medalje og en VM-gull i stafett. Så alt i alt siste uka har vært kjempekul for oss. Nå er det jo da Birkebeineren om, ja, snøet 2 uker. Så nå er jeg vel hjemme og få det her løpet ut av kroppen. Det tar vel noen dager, og så er det bare å lade om og begynne å sette på seg sekken og lade opp til Birkebeineren, som også er en av de aller største rennene. Så er vi, nå skal vi ta oss et par dager velfortjent ro, og så være og skru om og gjør seg klart til Birken. Vi mangler den seieren på guttesiden da, så jeg håper vi tar den der.